Myter innenfor medisin som er veldig vanskelig å bli kvitt. At TRT, altså testosteronbehandling for menn som lider av hypogonadisme, kan forårsake prostatakreft, er en av disse mytene. Og akkurat denne myten stammer fra en enkelt pasient. Akkurat denne myten stammer fra 1940-tallet, hvor en urolog behandlet en pasient med prostatakreft, og oppdaget at når testosteronnivået ble redusert, ble kreftsymptomene bedre. Men det finnes nyere studier nå som viser at det ikke er noen sammenheng mellom testosteron replacement therapy og økt risiko for prostatakreft. Denne myten lever videre på grunn av dens historiske bakgrunn.